skrevet av Missa Nyberg, og det var altså en tribut til Farnobo som da skulle legges ned i 98. Og det var skikkelig gøy og ærefullt å få lov til å gjøre det med låta her, og Sten stiller jo alltid opp med sine begavete fingre. Det gjør jeg, og det er så gøy. Og det er det som du og jeg prater på. Det er alltid gøy å gjøre noen låter som er litt utenfor, på en måte. Altid. Mm. Ja, som... Så hvis du likte det her
gjerne legge en tommel opp. Og ikke glemme å abonner. Så ses vi snart igjen. Og kanskje vi da tar en Disney-låt eller noe. Kanskje det. Eller kanskje en salve. Eller begge dere. Ja. Men hva synes vi? Ha det! Ha det!